Jeg heter Eva Brekke, og jeg psykologspesialist ved Korus Øst. Rop-retningslinja den handler om hvordan vi kan gi et bedre tilbud til folk som har rusproblemer og psykiske plager. Og jeg skal snakke om avhengighet, som i det tilfellet her først og fremst vil handle om rusmiddelavhengighet. Det er blitt sagt at samarbeid og felles kunnskapsgrunnlag er nøkler for å få til bedre oppfølging av folk som har rusmiddelproblemer og psykiske plager. Og kunnskap om avhengighet, det trenger vi i alle deler av tjenesteapparatet. Det er viktig å huske på at personer som har rusmiddelproblemer og som har avhengighet, det er en sammensatt gruppe. Avhengighet finnes i alle yrkesgrupper, alle deler av samfunnet, forskjellige aldersgrupper og hos begge kjønn. Alkoholavhengighet, det er den vanligste avhengighetslidelsen i Norge. Og selv om det er mer åpenhet nå enn før, så er det fortsatt tabubelagt, og det er mange som skjuler plagene sine. Og ikke minst for pårørende så kan det her være ekstra belastende. Det er også sånn at man kan fungere bra på mange områder, og rusen kan ha ulike funksjoner. Det er en klar sammenheng mellom rusmiddelproblemer og psykiske plager. Man vet det at affektive lidelser, altså depresjon og bipolar lidelse, angstlidelser, ADHD, personlighetsforstyrrelser og psykoselidelser, det er psykiske plager som henger tett sammen med rusmiddelavhengighet. Og det er holdepunkter for at det kan være felles symptomer, årsaker og opprettholdende faktorer for rusmiddelproblemer og psykiske plager. Avhengighet og psykisk lidelse, det må ses i sammenheng. Og man anbefaler i ROP-retningslinja integrert behandling. Selv om det ses i sammenheng, så anbefaler man at personer får god og riktig behandling både for rusmiddelavhengighet og sin psykiske lidelse. Det er viktig å se rusmiddelavhengighet i en sammenheng. Det her har jeg hentet fra Bymisjonens TV-aksjon i 2004. Avhengighet, og særlig roplidelser, det har en tendens til å komme i forgrunnen. Og det er mange som opplever at egenskaper og ressurser blir oversett, også av profesjonelle hjelpere, dessverre. Man vet at behandling av roplidelser, det virker bedre hvis man tar hensyn til den enkeltes ressurser, egenskaper og ønsker og livsbetingelser. Så disse tingene her, det handler både om etikk og holdninger, og det handler om å gi god og riktig behandling. Så, hvorfor trenger vi kunnskap om avhengighet? Vi vet det at økt kompetanse, det gjør oss til bedre hjelpere. Og en person som har en avhengighet kan opptre på måter som kan være veldig vanskelig å forstå for andre, hvis man ikke kjenner plagene og mekanismene bak. Og det er særlig sånn at noen valg og prioriteringer kan være veldig vanskelig å skjønne for folk som ser det utenfra. Kunnskap og forståelse om avhengighet og mekanismene bak det, det gjør at vi får bli mer i stand til å være empatiske. Og vi vet det at empati, det er grunnleggende for relasjon og allianse. Og relasjon og allianse, det er helt grunnleggende og viktige komponenter i all bedring og endringsarbeid. Så er det også sånn at selv om en god relasjon er på plass, så kan vi risikere å sette inn feil tiltak og gi feil råd hvis vi mangler kunnskap. Så kunnskap er viktig. Avhengighet, det kan være et kontroversielt tema. Kari Lossius ved Bergensklinikkene, hun har pekt på det at det er få andre helseplager hvor politikere eller andre som mangler fagkunnskap eller egen erfaring uttaler seg bastant om hvilken behandling som er den beste, for eksempel. Det er for eksempel sjelden når det gjelder hjerte-karlidelser eller kreft.
Og det kanskje også sånn at fagfolk har tatt for mye hensyn til sine egne preferanser og ønsker, heller enn å ta utgangspunkt i fagkunnskap eller i ønskene og livssituasjonen til den man skal hjelpe. Kanskje derfor så finnes det en del myter om avhengighet. Og en sånn myte det at hvis man har en rusmiddelavhengighet, så blir ting verre og verre, og det går ikke an å komme seg, og til slutt så går det helt ille. Heldigvis så vet man at sånn det ikke. Det finnes god behandling, og det finnes god hjelp, og det går an å komme seg. Så det sånn at det finnes mange... I debatter om avhengighet så har det en tendens til å bli polarisert. Og det en del motsetninger som egentlig kunstige motsetninger, ting som settes opp mot hverandre, som egentlig ikke enten eller. Heldigvis så vet man mer om ruslidelser nå enn før, og man vet mye om hva som hjelper og at det går an å komme seg. Og man vet at selv om noen av plagene kan være kroniske, så kan man få bedre livskvalitet på andre områder. Mange av de som ser denne opplæringsfilmen bruker diagnoser som verktøy i jobben sin. Og i ICD-10, som den diagnosemanualen som brukes i Europa, så skiller man mellom skadelig bruk av rusmidler og avhengighet. Og for å få diagnosen avhengighet, så skal man ha tre eller flere av de kriteriene som står på skjermen bak meg. Og det her en måte å tenke avhengighet som kategori. Det vil si enten så har du det, eller så har du det ikke. Og det selvfølgelig et nyttig verktøy, og kriteriene ikke valgt ut tilfeldig. Allikevel så det viktig å være klar over at den diagnosen her, den forklarer ikke noe om hva avhengighet det forklarer ikke noe om hvordan det oppstår, og det sier heller ikke noe mer om den personen som får en diagnose. Det en beskrivelse av hvilke symptomer en person har på et gitt tidspunkt. Og det også sånn at to personer som har den diagnosen, de trenger ikke å dele noen symptomer. For man skal ha tre av seks symptomer, så to personer med avhengighetsdiagnose kan ha helt ulikt symptombilde. Og det sier noe om hvor sammensatt avhengighet Det kan også være greit å vite at det pågår en debatt om hvorvidt avhengighet egner seg som medisinsk diagnose. Og det også en debatt om man skal inkludere andre former for avhengighet enn rusmiddelavhengighet i ICD-10. Uansett så det et nyttig verktøy, og ikke minst så kan det være nyttig for den det gjelder. Det finnes flere ulike forklaringer på hva avhengighet men det noe som de fleste enige om. De aller fleste enige om at avhengighet sammensatt, og at man har fysiologiske, psykologiske, sosiale, atferdsmessige deler av fenomenet. På engelsk så finnes det to ord som begge blir oversatt til norsk med avhengighet. Det dependency og addiction. Og de brukes litt om hverandre. Og jeg tenker det viktig å være klar over at folk kan legge ulike meninger i ordet avhengighet. For det kan være greit å bli klar over hva man egentlig snakker om. Når man snakker om fysiologisk avhengighet, så handler det om toleranseutvikling. Altså at man trenger mer av et stoff for å oppnå samme ruseffekt. Og så handler det om abstinenser, altså at man får en fysiologisk reaksjon etter å ha stoppet å innta et rusmiddel. Og noen snakker om avhengighet som fysiologisk avhengighet, men det vanlige at avhengighet rommer også andre deler, andre komponenter. Og som vi så i sted, så kan man ha diagnosen avhengighet uten å ha fysiologiske symptomer. Det som kalles for atferdsavhengighet, det det mer oppmerksomhet rundt nå enn før.
Det handler om avhengighet til atferd som ikke er knyttet til et rusmiddel eller et annet substans, altså medikament. Da snakker man om avhengighet til sånne ting som shopping, sex, pengespill, dataspill, jobb og så videre. I dag kommer jeg først og fremst til å snakke om rusmiddelavhengighet. Robert West, han redaktør for et tidsskrift som heter Addiction. Og han har gitt ut en bok som heter Theory of Addiction, hvor han går gjennom ulike teorier og forståelsesmodeller for avhengighet. Og så presenterer han en sammensatt modell. I den boka så åpner han med en rekke spørsmål om avhengighet. Og jeg har valgt ut noen av dem her. Og jeg vil gjerne at de som ser på den forelesningen har de spørsmålene her i bakhodet når jeg går gjennom tre forskjellige forståelsesmåter knyttet til avhengighet. Det kan være en nyttig øvelse å ta fram de spørsmålene her og se på hvordan vi svarer på dem. Og selv så synes jeg de kan være vanskelig å svare på, særlig hvis svaret skal være kort. Og jeg kan bli overrasket over hvilke argumenter jeg selv bruker til å svare på dem. Og jeg tror at mange har sterke meninger om det her, men som fagpersoner så kan det være nyttig å tenke over om vi egentlig vet det vi sier, om vi tror det er sånn, eller om vi ønsker at det skal være sånn. Ut fra den kunnskapen som finnes i dag, så tyder det på at hvis man har veldig enkle svar på disse spørsmålene her, så snakker man enten om en liten gruppe, eller det er noe man har oversett. Når det er sagt, så vet man også at det at en behandler har tro på den behandlingsmetoden man bruker, det øker effekten av behandlingen. Så det er også viktig å ha tro på det man holder på med. Det er gjort en del forskning på hvordan rusmidler virker i hjernen og i resten av nervesystemet. Og det europeiske overvåkningsorganet for rus og avhengighet, de kom med en utgivelse i 2009, hvor de går gjennom forskning på neurobiologi og avhengighet. Og så ser de på etiske og samfunnsmessige konsekvenser av den kunnskapen. Og der kan man finne en oversikt over hvordan rusmidler virker i hjernen, og hvilke hjerneområder og neuropsykologiske funksjoner som påvirkes ved avhengighet. I håndbok for rusbehandling fra 2012 så er det et kapittel på norsk som også gir en god oversikt. Det er gjort en del eksperimenter på rotter. Noen av dem begynner å bli gamle nå. Men hvor rotter har fått, når vi har trykket på en spake, så har de fått rusmidler, morfin eller kokain og amfetamin, eller de har fått stimulert hjerneområder som har med belønning å gjøre, hvis de trykte på en spake. Og så har de kunnet velge å trykke enten på den spaken, eller på en spake hvor de får mat og vann. Og da har man sett at rotter velger å trykke på den spaken hvor de får rusmidler og stimulering av enkelte hjerneområder i så stor grad at de dør fordi de ikke får i seg mat og vann. Det har man funnet i disse eksperimentene. Og det har vært den forskningen der, det var utgangspunktet for å tenke på avhengighet som neurobiologisk. Så er det også sånn at det er noen som, ved å sette flere rotter sammen i ett bur, så man at de som hadde selskap i buret, de var ikke i like stor grad så opptatt av rusmidler som de andre. Så da kan man tenke at det sosiale perspektivet heller ikke er uvesentlig. Det er flere områder i hjernen som påvirkes ved avhengighet, og jeg skal ikke gå gjennom alle i dag, men jeg skal si noe om det som kalles for belønningssystemet. Det er sånn at det finnes noen grunnleggende behov som påvirker hva vi mennesker opplever som meningsfylt, og hva vi prioriterer. Og for mennesker så handler det her selvfølgelig om mer enn kjemisk balanse i hjernen og instinkter. Men det er sånn at det finnes noen behov som er felles menneskelige, og de har nevrobiologiske korrelat. Det vil si at det skjer bestemte ting i hjernen
Når vi holder på med ting som meningsfulle, og som gir oss belønning. For å si det veldig enkelt, så kan man dele hjernen i to. Man snakker om den primitive hjernen, og så kan vi snakke om læringshjernen, som ligger rundt. Den primitive hjernen, den holder på med impulser, grunnleggende behov, og den henger fast i ryggmargen. Og så har vi hjernebarken, eller cortex, som ligger rundt, og som spesielt utviklet hos mennesker. Og her skjer det ting som planlegging, rasjonelle valg, resonering og så videre. Så det viktig å huske på at hjernen en del av kroppen, og kroppen den beveger seg i et miljø. Så her henger ting sammen. Belønningssystemet, det ligger omtrent her. Og når vi gjør noe som tilfredsstiller et behov, sånn som å spise når vi sultne, og ha sex, og passe på barna våre, og så videre, så skjer det bestemte ting her, som man mener med på å motivere for å gjøre det samme igjen. Og hvorfor snakker jeg om det her når jeg skal snakke om rusmiddelavhengighet? Det fordi rusmidler, og særlig noen rusmidler, de virker direkte inn i belønningssystemet, og de gir en kraftig og rask aktivering. Og det sånn at noen rusmidler, de frigir 10 ganger så mye av et stoff som heter dopamin, en annen adferd som henger sammen med belønning. Og rusmidler, de gir både en opplevelse av velbehag og rusopplevelse, og så gir de en opplevelse av at nå holder jeg på med noe viktig og nyttig. Og det viktig at rusmidler har to funksjoner, to effekter. Så man blir motivert til å gjenta handlingen, og det kan være bevisst eller ubevisst. Så kan man si at rus kupper belønningssystemet i hjernen, sånn at andre ting ikke gir samme effekt lenger. Og det her det kan forklare noen av de tilsynelatende, hensynsløse og irrasjonelle sidene ved avhengighet. For eksempel at man fortsetter med rusbruk, selv om det ødelegger helsa, selv om man sårer andre, selv om man til og med i perioder ikke gir god nok omsorg til sine egne barn. De tingene her, det kan være vanskelig å forstå for andre. Både for den som har en rusavhengighet, for oss som behandlere, og ikke minst for pårørende. Det handler om en opplevd trang til å fortsette med noe, selv om det har negative konsekvenser. Det betyr ikke at man ikke har ansvar eller mulighet for å endre mønster og endre atferd, for det har man. Men det kan forklare hvorfor det kan være vanskelig å endre, og hvorfor mange kan trenge flere runder. De endringene i belønningssystemet som man ser ved avhengighet, de ser ut som de varer ganske lenge, også etter man har sluttet å ruse seg. Og det kan forklare hvorfor mange sier at verden kan føles som grå eller tam uten rusmidler. Fordi vanlige stimuli gir mindre effekt, det føles mindre meningsfylt og viktig når man har en avhengighet. Det kan også forklare hvorfor mange kan være sårbare for å bli avhengig av andre ting etter man har greid å slutte med et rusmiddel, for eksempel. Man vet for eksempel at personer som har gjennomgått slankeoperasjoner, og som tidligere har hatt overspising som en avhengighet, de kan være ekstra sårbare for å utvikle alkoholavhengighet etter operasjonen. Tilbakefall, det et kjent fenomen, og et sentralt fenomen ved avhengighet. Og det kan oppleves som uklart og uforståelig, både for den som opplever det og for folk rundt. I motsetning til det mange tror, så det liten sammenheng mellom avhengighet, mellom tilbakefall og abstinenser, og det også lite sammenheng mellom tilbakefall og sosialt press.
Men det man vet at risiko for tilbakefall det øker ved stress og kriser. Altså at man opplever situasjoner som man ikke synes man i stand til å mestre uten rus. Fysiologisk og psykologisk tilstand spiller også inn. Og personer som plaget med depresjon eller bipolar lidelse, de kan for eksempel ha veldig god nytte av å kjenne igjen mønstre for når man ekstra sårbar for tilbakefall til rus. Og det gjelder for så vidt for alle, men det kan være ekstra tydelig for noen. Tidligere så trodde man at tilbakefall betydde at man ikke var motivert for behandling, og at man måtte gå en runde til. Nå vet man at dette ikke stemmer. Tvert imot så det sånn at det å avbryte et tilbakefall raskt bedrer prognosen. Og i prioriteringsveilederen for tverrfaglig spesialisert rusbehandling så står det at man har rett til akutt rusbehandling når man har et tilbakefall som medfører prognosetap. Noen rusmidler har veldig forhøyet overdosefare når man har tilbakefall etter å ha latt være å bruke det over lang tid. Og både selvfølgelig dødelige overdoser og ikke-dødelige overdoser vet man veldig mye om at dette her kan unngås, og det bør unngås. Og det gode grunner til å både forebygge tilbakefall og komme raskt til med hjelp når noen begynner å ruse seg etter å ha vært avholdende over lang tid. Tilbakefall det kan være demotiverende og vanskelig å skjønne for den det gjelder, pårørende og hjelpere. Abstinence Violation Effect-modellen det en kognitiv modell for å forstå tilbakefall. Og ifølge denne modellen så skjer tilbakefall fordi man tror at man ute av stand til å mestre ting uten rus. Og mestre motgang da særlig. Og når tilbakefall først skjer, så kan negative tanker forverre situasjonen. Urealistiske forventninger til bedring og lav tillit til egen mestring, det øker risiko for tilbakefall. I forlengelsen av den forståelsen her, så bør man jobbe med antakelser og tanker. Og man må finne ressurser og tilby strategier for mestring som ikke rus. Og man bør også unngå et ensidig fokus på medikamentell behandling, fordi det kan bli med til på å opprettholde en opplevelse av at man trenger et rusmiddel eller et medikament for å mestre livet sitt. Det betyr ikke at personer med avhengighet ikke skal ha medisiner, eller at man skal slutte med LAR. Men det betyr det handler om å unngå en ensidig fokus på medikamentell behandling. Motiverende intervju og endringshjulet, det metoder og forståelser som henger sammen med den modellen her. Man vet det at hjernen utvikles gjennom hele livet. Og særlig i svangerskapet, i barndommen og ungdomsalderen, så hjernen veldig sårbar for ytre påvirkning. Epigenetikk det mange som snakker om for tida. Det reversible endringer i genmaterialet, som ikke påvirker selve DNA-koden, men som påvirker funksjonen til genet, ut fra miljøpåvirkning. Så både arv og miljø spiller inn, og det virker sammen. Løvetannbarn et kjent begrep som handler om at noen barn greier seg, selv om de har veldig vanskelige miljøforhold, oppvekstforhold. Orkidebarn et annet begrep, og det betyr at barn trenger, hvis man har visse betingelser rundt seg på plass, så kan man vokse og blomstre og utvikle seg godt. Men det en del ting man trenger for å utvikle seg og lære de tingene man trenger for å greie seg som voksen. For å utvikle evnen til å regulere impulser, så trenger hjernen ro og trygghet. Man trenger et stabilt sted hvor den primitive hjernen, eller overlevelseshjernen, som vi så på i sted, kan være i fred. Det vil si at man ikke utsatt for stress eller fare.
Og når man har det sånn rolig og trygt, så kan læringshjernen vokse og utvikle seg. Og hjernen hos mennesker, den utvikler seg nedenfra og opp. Det vil si at de primitive funksjonene utvikles først, mens cortex, den ikke ferdig å vokse før godt ut i 20-årene. Så man trenger voksne som til stede og som hjelper en å lære og regulere. Og det i trygg tilknytningsrelasjon med omsorgspersonene at barn lærer å regulere impulser og mestre følelser. Og dette trygge stedet, det jo som oftest hjemme. Så vet man det, at hvis man ikke har det trygt hjemme alltid, så kan en trygg relasjon til en voksen være helt avgjørende. Og det kan være nok. Det å være utsatt for overgrep eller omsorgssvikt i oppveksten, det regnes som en risikofaktor for avhengighet. Dub og medarbeidere, de gjorde en befolkningsstudie i USA, hvor de så på ulike helsefaktorer og risikofaktorer. Og de mener at traumaerfaringer i oppveksten må regnes som den viktigste risikofaktoren for avhengighet i voksen alder. Og det særlig gjentatte traumatiske hendelser, hvor de fant at 4 eller flere traumatiske hendelser i oppveksten hadde høy grad av korrelasjon med avhengighet i voksen alder. Ved Universitetet i Bergen så pågår det forskning på traumaerfaringer hos ulike grupper, blant annet personer med ruslidelse. Og de foreløpige funnene der peker mot en tydelig sammenheng også i Norge. Av de som har avhengighet, så det flere som har opplevd omsorgssvikt eller overgrep i oppveksten enn i resten av befolkningen. Og sammenhengen den særlig tydelig hos personer som har opiatavhengighet, og som injiserer opiater. Når det sagt, så det selvfølgelig mange som har en avhengighetslidelse som ikke har opplevd overgrep eller omsorgssvikt i oppveksten. Men det noe flere enn i resten av befolkningen. Ruslidelser det øker også sårbarheten for nye traumatiske hendelser, både gjennom prostitusjon og vold. Og det taler også for å komme tidlig til med god behandling. Det finnes en rekke beskyttelses- og risikofaktorer for avhengighet. Jeg skal ikke gå gjennom alle her i dag. Det kan være en del som tyder på at det felles årsaksfaktorer for ruslidelser og noen psykiske plager. Og noen psykiske plager har impulsregulering som hovedutfordring. For eksempel ADHD, noen personlighetsforstyrrelser, bipolar lidelse og tvangslidelse. Det mange som beskriver at de bruker rusmidler for å mestre ulike plager og for å regulere seg. Selvmedisinering det et begrep som ofte brukes for å forklare rusbruk. Og mange som kjenner seg veldig godt igjen i det ordet. Og det kan bidra til å forstå en del av bildet for noen. Men det forklarer jo ikke hvorfor mange utvikler avhengighet, selv om de hadde det greit i utgangspunktet. Skole og medarbeidere de publiserte en undersøkelse i 2014, hvor de ser på sammenheng mellom alkoholavhengighet og depresjon, eller alkoholbruk og depresjon. Og et av funnene deres at folk som hadde en depressiv lidelse opplevde ikke økt grad av kontroll over symptomene gjennom bruk av alkohol. Selvmedisinering det betyr ikke at rusen må erstattes med medikament. Det kan handle om å få andre verktøy for å mestre ulike situasjoner. Et eksempel det å trene på å tåle egne følelser gjennom affektbevissthet. God symptombehandling for psykiske lidelser selvfølgelig naturlig å trekke fram. Og det å bedre livsbetingelsene folk lever under et bra sted å starte. Hvis det sånn at man synes det vanskelig å komme gjennom dagen uten rusmidler.
Man vet det at noen sosiale grupper mer utsatt for avhengighet enn andre. Og i mye større grad enn det som forklares av gener, for eksempel. Dårlig økonomi og relativ fattigdom spiller inn. Og da snakker man om at altså relativ fattigdom handler om hvor store forskjeller det mellom de rikeste og de fattigste i et samfunn. Og det handler om at man har en standard for noen grupper i samfunnet, og en annen standard for seg selv. Og at samfunnet godtar at noen grupper lever under livsbetingelser som de fleste i det samfunnet aldri i livet ville tålt eller akseptert. Identitet og tilhørighet, det viktig for hvor lett det oppleves å endre rusbruk. Og det å finne mening uten rusmidler, det viktig for bedring. Jeg skal nevne to bøker som handler om sosiale forhold og avhengighet. Den ene handler om maktforhold i samfunnet og hvordan avhengighet fordeler seg. Og Jim Orford, han en brittisk psykolog som har jobbet lenge med rusmiddelavhengighet og som forsker, og som har blitt mer og mer opptatt av sammenhengen mellom sosial ulikhet og avhengighet. Og han har skrevet denne boka her. Den andre boka jeg skal nevne, den handler om avhengighet som enkeltpersoners respons på et samfunn hvor man ikke opplever mening og tilhørighet. Og han, Bruce Alexander, det han som forsket på de rottene som var flere sammen i buret. Så det her har han sikkert tenkt på lenge. Men han legger frem en teori hvor han har tre premisser. Det ene premisset at sosial tilhørighet et grunnleggende menneskelig behov. På lik linje med det utvikle seg selv som enkeltindivid og være konkurranseinstilt og konkurrere med andre. Og så sier han det at samfunnet i den vestlige verden i dag vektlegger konkurranse og individualitet for ensidig. Og at man har oversett og overser sosial tilhørighet og det behovet folk har for det. Så sier han at mennesker i dag altså da ikke får oppfylt behovet for sosial tilhørighet. Og at man derfor føler en tomhet og fremmedgjøring. Og det tredje han har som premiss i sin teori at avhengighet en måte å mestre den tomheten og fremmedfølelsen på. Og han snakker da om avhengighet til andre ting enn rusmidler også, for eksempel pengespill, shopping, overspising og så videre. Løsningen ifølge Bruce Alexander, det å ha familier, lokalmiljø og storsamfunn som inkluderende, meningsfulle og som tilbyr tilknytning og sosial tilhørighet. Nå har jeg gått gjennom nevrobiologiske, psykologiske og sosialfaglige forståelser på avhengighet, og gitt en liten smakebit på det her. Det å forstå avhengighet som sammensatt og i sammenheng, det gjør at behandling også må forstås bredere. Og folk forskjellige, og all behandling hjelper ikke for alle. I de siste årene så har det blitt mer oppmerksomhet rundt andre måter å forstå bedring på. På engelsk så brukes ordet recovery, som til norsk kan bli oversatt med bedring eller det å komme seg. Og det finnes ulike forståelser av bedring. Man kan snakke om klinisk bedring på den ene siden, hvor bedring henger sammen med at man blir kvitt symptomer. Så kan man snakke om livsbedring på den andre siden, hvor bedring henger sammen med at man får økt livskvalitet. Og den kliniske definisjonen på bedring, den veldig praktisk for klinikere og forskere, for det veldig lett å måle og telle og sånn, og lett å forholde seg til.
Et paradoks med den forståelsen, det at man vil ikke være helt frisk før man død. Livsbedring, det handler om levd liv, om å finne måter å leve med plagene på. En prosess hvor behandler samarbeider med den man skal hjelpe. Og elementer i bedring, ifølge den forståelsen her, det å ha tilgang til folk som tror på deg, og få meningsfull deltagelse i lokalsamfunnet og i samfunnet, og selv kunne gi et bidrag til andre, og oppleve aksept. På Rop-TV så ligger det en annen videoforelesning med Stian Byong om recovery. Og NAPA de ga ut et faghefte i november 2013, som heter Recovery-orienterte praksiser, og det ligger på napa.no. Anbefaling nummer 37 i ROP-retningslinja. Den sier at personens egne ressurser må støttes under hele behandlingsforløpet, på en slik måte at livskvalitet bedres. Og det handler om å tilpasse behandling til den enkelte. Og det her ekstra viktig ved samtidig rusmiddelavhengighet og psykisk lidelse. Det vet man mer og mer om. Timing, det handler om å komme forbi antakelsen om at bedring skal skje i en bestemt rekkefølge som behandlingsapparatet har bestemt. Og man anbefaler integrert behandling. Så vet man også at det viktig å gi nok tid til at endring kan skje. Forskning ved Bergensklinikkene på mentaliseringsbasert behandling av samtidig rusmiddellidelse og personlighetsforstyrrelse. Det har vist at hvis behandlingen kunne fortsette så lenge som behandler og pasient tenkte var nyttig, så man høy grad av bedring på begge lidelser. Det poliklinisk behandling. Det ikke lenger holdepunkt for å kreve at personer skal kvalifisere seg gjennom rusfrihet til oppfølging på andre områder. For eksempel behandling av psykisk lidelse. Og det blant annet fordi at for mange så vil det her i praksis innebære at man fratas rett til hjelp og oppfølging som alle i samfunnet vårt har rett til. Med eller uten rusbruk. Davidson, han sier det på den måten, i en parafrasering av Martin Luther King. Recovery too long delayed is recovery denied. Jeg håper det her har vært nyttig for dere, at dere kan ha fått nye refleksjoner rundt spørsmålene jeg stilte innledningsvis. Takk for meg.